Anna Appelqvist Lenseth er den som kontrollerer det hele. Det er Lotta Udnes Weng som følger nærmest. Der etter Anna Svensen tappte den grønnkledde Gjerde Alnes litt grann. Skal vi se om Lotta kan følge med over toppen der. Det der hun har rykket, og det gjør hun igjen med Lotta Udnes Weng. Følger med Lenseth og Svensen også. Det er ikke noen tro på dette. I det Valnes prøver et siste forsøk. Han gir seg. Det blir Johannes Høsland Klæbo som ikke helt overraskende vinner premieren foran Erik Valnes. Og så blir det Tauber, så blir det Ansgar Evensen 4, det blir Bjørnestad Star 5 og Rysstad 6.